Dette er litt informasjon til brukerne av radioarkivet. På grunn av en del problemer med copyright, så blir en del videoer sånn som dette stengt for enkelte land, og noen blir stengt for hele verden. De som blir stengt for enkelte land er stort sett ikke noe problem, for det er stort sett bare Tyskland. Men de som da blir blokkert over hele verden, sånn som denne, skal vi se, er vi bare nødt for å gjøre en ting med. Vi må klikke på det at han har blitt blokkert over hele verden. Så tar det ganske lang tid. Og så er det dette alternativet. Fjern musikken. Ja, for ellers så forblir den videoen blokkert over hele verden. Så det er nesten nødt for å klikke på fjern musikken. Og det som da skjer, er at der som den musikken lå, der blir det da en pause. Helt tause pause. Så når det oppstår tause pauser, så er det altså på grunn av copyright-problemer med YouTube. Det er ikke noe vi i radioarkivet kan gjøre noen ting med. Så bare prøv å holde ut med oss. Vi kan ikke hjelpe for det.